Vil du ha dragen? Ha! Show them you're successful! Alright! Har du vært her mye, du, eller? Nei, bare en gang før. Hva? Jeg har bare vært her en gang før. Hva har jeg bare vært her en gang før, du? Hva sier du? Du har bare vært her en gang før? Ja. Only once for it? Ja. Så... Nå har jeg vært i 90 skibakker, da. Er det 90 skibakker? Ja, jeg har vært i 90 skibakker. Ja, ok. Vært i Materal, så har vært i Val d'Isère, Kirkerudbakken, så har vært i Chamonix. Okay. I'm talking all over the world for it. All right. Har du hørt om Tomba, italienske slalomkjører? Nope. Alberto Tomba. Kjenner han personen? Kjenner du han? Konkurrerte han mot ham... The good old days. Okay. Nå nipper vi bare champagne sammen. Okay. Like to join me? To Italy. We can go together. Visit Tomba. No, thank you. I'm not that good at ski. Du jobber jeg som skiinstruktør, da. Ja, på det? Du jobber som skiinstruktør på de skistene jeg eier. Okay. Just for the fun of it. All right. Når jeg ser det været her, så kommer jeg på en historie. Fra Island. Jeg gikk på ski over Island i fjor. Å, jeg kom fra Island. Hva? Jeg kom fra Island. Du kom fra Island, ja. Jeg gikk på ski over Island i fjor. Kan du stå på ski på Island? Nei, det gikk fint, ja. Så møtte jeg en isbjørn. Jeg møtte en isbjørn. Det var en mann og en isbjørn. En isbjørn var veldig dangerous. Jeg kom between the man and the isbjørn. And I stuck my two fingers up in the nose holes of the isbjørn. So I couldn't breathe. He just fainted. So it was me. I was saving the man. I was a hero back in Iceland. Det ingen isbjørn på Island. Det ikke det? Nei. Det noen isbjørn på Island? Det kan skje hvis du kommer over fra Grønland. Ja, hun kom fra Grønland. Okay. Har du lyst til å bli med til Island i anledning, Julie? Nei, jeg skal gå selv til Island. You don't want to join me? No, I don't just visit my family. Come along! Enjoy what life has to offer. I'm enjoying it. All right. Yep. Har du... Er det typen din? Ja. If you get rid of a guy, you can come along with me. You don't want to come along? No, thank you. Two of us can go together. I have to find somebody else. Don't say I didn't try it. Life's too short.